Hva skal jeg ha på skiva mi i dag? Flykrepp, skinke, umami, snabelkisse, servelat. Ha på skiva mi i dag. Ha på skiva mi i dag. Brunost, roast beef. Vi kan konstatere at røkt laks havnet på en foreløpig femteplass i Radioresepsjonens store påleggstest med 59 RR-er rett bak Nugatti, som er på fjerdeplass da, naturlig nok. Kan jeg fortelle litt om det neste pålegget vi skal spise? Ja. Det neste pålegget vi skal spise er noe som heter eggerøre og lages av egg og grassløk. Jeg kan fortelle mine erfaringer med eggerøre. Litt vann også, melk også kan man ha i, faktisk. Det kan man faktisk. Ja. Min erfaring var at jeg for mange år siden, det var sikkert i 2003, vil jeg tippe, fikk en slik kuvert med eggerøre som vi har her foran oss i kantina, som hadde et langt kokkehår inne. Inne seg. Det resulterte i at jeg ikke spiste eggerøre igjen på mange år, før jeg nå, sånn cirka i fjor, begynte å spise det igjen, og fant seg at sammen med kaviar, eller kaviarmix, oppå brødskiva, så er det kjempegodt.